Hei, velkommen tilbake til RBK Fan TV, og velkommen tilbake til Trollrykter, overgangsshowet som holder deg oppdatert med spillere som linket med en overgang til Rosenborg. Og vi må selvfølgelig starte denne Trollrykteren med det åpenbare, som dere alle sikkert har fått med dere, så blir mest sannsynlig, så godt som 100% klart nå, så blir Tengstedt Benfica-spiller. Så mine umiddelbare reaksjoner på det, eller vi kan ta det vi vet om kontrakten så langt, eller ikke kontrakten, men overgangssummen. Rosenborg er sikret over 100 millioner kroner. Hva som er sant vet jeg ikke, for det har blitt sagt så enormt mye forskjellig. Noen mener at det er under 100 millioner, noen mener at det er over 100 millioner, noen mener at de har hørt opp imot 150 millioner, liksom. Så det har blitt sagt så mye. Men det TV2 skriver da, som jeg har her, det er at Rosenborg er sikret over 100 millioner, og hvis du tar på bonuser, add-ons og alt sånt der, så skal det bli opp mot 120 millioner kroner. Og det synes jeg høres sånn helt ok ut. Det høres mest rett ut, synes jeg. Selv om at jeg synes egentlig at 120 millioner, hva var det Molde fikk for Fofana? Jeg er litt usikker på det, men de fikk vel også ikke noe rundt der. Vi burde minst hadde fått, ja, nå fikk vi jo sånn cirka like mye da, men jeg synes egentlig han burde vært mer, sånn egentlig. 120 millioner for en spiller som banker så mange mål for oss for en sesong, burde kanskje vært litt mer, tenker jeg. Men altså, når du tenkte om, han har vært god i en halv sesong, Benfica er nok ikke interessert i å betale uendelig med penger, for å si det sånn. Men så klart, over 100 millioner kroner for en Rosenborg-spiller, det har aldri skjedd for. Så det er jo helt enormt. Det er en stor pengelapp, pengesum, men ja, det er fortsatt skuffende. Fortsatt skuffende at han velger å forlate oss såpass tidlig. Men også så skriver TV2 at vi har sikret oss en videre salgsklausul, som det heter, på over 15%. Så se for deg hvis plutselig Benfica selv Tengstedt i fremtiden til plutselig en Liverpool eller Real Madrid eller sånn, blir så god for 100 millioner euro, ikke sant? Da skal Rosenborg ha over 15% av dem. Så vi kan jo bli, altså vi kan jo bli milliardærer, så ut å si, på den summen, så det er jo helt enormt. Men fortsatt er sånn, ok, vi tar mine tanker her nå da. Jeg synes det er skuffende. Jeg synes det er utrolig skuffende at Tengstedt velger å forlate oss så tidlig som han gjør. Det er flere grunner som gjør at jeg synes det er skuffende. Den første grunnen er jo at, ja, det åpenbare, all målene han skårt. Hvor mange mål var det forrige sesongen? Så jeg sjekket det sånn kjapt her nå, men jeg tror det var 15 mål på Kasper Tengstedt forrige sesong. Så det er jo det åpenbare. Vi møste alle målene hans, vi møste alle assistene hans, som jeg tror kan koste oss dyrt. Det har vært 15 mål i Eliteserien. Det kan koste oss dyrt. Jeg regner faktisk ut det. Hvis du tar bort alle Tengstedt sine mål og assist forrige sesong, så må du trekke ifra 16 poeng fra våres totale poengsum forrige sesong, som var 56, som da blir 40 poeng. Og da, hvis du tar forrige sesong, så havner vi faktisk nede på en 8. plass. Og det hadde vært skuffende, for å si det sånn. Og selvfølgelig, jeg skjønner at man kan ikke, det blir ikke helt rett måte å gjøre det på, fordi at du, noen andre hadde kanskje skårt ett av to av de målene han skårt og sånn her, og vi hadde kanskje fått litt mer poeng, men jeg er ikke helt sikker på at hvis vi ikke hadde hatt Tengstedt forrige sesong, så hadde vi hatt Europa nå. Jeg tror faktisk ikke vi hadde hatt Europa nå, hvis det ikke hadde vært for Tengstedt. For såpass viktig var målene hans. Og hvis du ser på de målene Tengstedt skårt, så var det mål limt i krysset, det var mål på første, det var mål der han dribler en 2-3 mann, kommer seg gjennom, skår, tar for eksempel målene hans mot Sandefjorden, han både chipkeeper og rundkeeper, målet mot Vålerenga, han på første limen opp i krysset, og flere målet mot Kristiansund, litt det samme. Han har så mange gode mål, Tengstedt, at
at noen skal klare å gjenskape det neste sesong, jeg ser ikke det for meg. Jeg ser ikke det for meg. Bentner fikk vel 19 mål i 2017-sesongen. Tengstedt hadde 15 på en halv sesong. Så der har du liksom nivået Tengstedt lå på. Han var bedre enn Bentner. Han var bedre enn Bentner. Det er den beste Rosenborg-spissen vi har hatt på Gud han vet hvor mange år. Kanskje Jon Karev var siste gang vi hadde en så god spiss. Liksom. Dette her, Tengstedt var en fantastisk spiss. Og det er Frede, eller er en fantastisk spiss, men han var en fantastisk spiss for Rosenborg. Men det er derfor det er så skuffende. Ja, det er så skuffende. Men det er så klart en åpenbar grunn at vi mister alle målene hans. En tell ting er jo at han er en spiller på grunn av alle målene hans. En spiller som trekker mye folk til Lerkendal. Det er også en veldig skuffende ting, med tanke på at i år så skal vi liksom, nå skal publikumsnittet opp, nå skal det bli bedre å være på Lerkendal med tanke på publikummet som er mer, tilskuersnittet skal opp og sånn her. Tengstedt er uten tvil en viktig spiller for å få opp det snittet. Nå har vi ikke han lenger. Skuffende. Veldig skuffende. Nå kan han plutselig møste noen 100 000 folk på grunn av det. Så det synes jeg er utrolig skuffende. Og jeg har nevnt allerede, det er masse penger inn i kassa, mest sannsynlig over 100 millioner. Men jeg er en fotballfan, jeg er ikke en businessmann, jeg bryr meg egentlig svært lite om pengene vi får foran det jeg bryr meg om, er hvor mange mål han skår for oss. Og spørsmålet er, hvis han denne sesongen her hadde banket inn over 20 mål, vi hadde vunnet Eliteserien, vi hadde kvalifisert oss til Conference League, vi hadde sørmet kommet oss til som kvartfinale i Conference League, sånn som Bodø Glimt gjorde. Mener ikke du at det er mer verdt enn 100 millioner kroner inn i kassa? Jeg mener i hvert fall det. Altså, det er jo ikke verdt 100 millioner kroner inn i kassa hvis vi får det nå, ikke sant? Vi klarer ikke å erstatte han, vi har en dårlig sesong, og han på 5.-6. plass. Var de 100 millioner kroner verdt det da? Nei. Absolutt ikke. Det er uten tvil det som skjer ut på banen som er verdt mest. Så Tengstedt er jo verdt, altså han er jo verdt alle milliardene i verden, så ut å si, fordi at han var så god for oss forrige sesong. Vi trenger sånne spillere, og sånne spillere som leverer. Og jeg har et spørsmål. Av de spillere som er i Rosenborg akkurat nå, hvem i dette Rosenborg-laget ser du skår over 20 mål i Eliteserien neste sesong? Hvem mener du har potensial i dette Rosenborg-laget til å score over 20 mål neste sesong? Tengstedt var uten tvil en av dem. Men spørsmålet er, var han den eneste? Og jeg tror det. For jeg ser ikke formen noen andre score over 20 mål. Selvfølgelig man kan en shout til Vecchia, men plutselig blir han skadet og ute i noen måneder. Man bør vel kanskje hive inn Ole Sætre også, med tanke på hvor mange mål han skårte forrige sesong. Men med alt den turbulensen som er rundt han akkurat nå, så tviler jeg på at han er i Rosenborg neste sesong i det hele tatt. Så jeg tror ikke det blir han heller, for å si det sånn. Hvem andre da? Hvem andre har vi som kan score over 20 mål? Spennende å se han her Thorvaldsson selvfølgelig, plutselig, hvem vet, plutselig han neste Tengstedt liksom. Men jeg ser ikke for meg noen andre score over 20 mål i dette Rosenborg-laget. Det skremmer meg. Det skremmer meg med tanke på at i år så skal vi liksom kjempe for ligagull. Etter at Tengstedt ble solgt, så er jeg veldig i tvil på hva vi kommer til å få til neste sesong i Eliteserien. Han må erstattes godt. Han må erstattes veldig godt. Og hvis vi plutselig henter inn en ny ukjent danske, vi må ikke judge det før han har spilt en eneste kamp, for å si det sånn, for du ser hvor god de kan være. Og selv om vi får inn 100 millioner nå, så betyr ikke det at vi er nødt til å kjøpe en ny spiss til 100 millioner. Det trenger vi absolutt ikke. Vi kan hente en spiss gratis, som er like god liksom. Det er fullt mulig, det har vi sett med Tengstedt, det har vi sett med alle de andre spillere som Dorsin har hentet. Men er det en mann jeg stoler på som sa erstatt Tengstedt, så er det jo Dorsin. Jeg har trua på at han kan klare å finne en god erstatter, men at den blir like god som Tengstedt, jeg tror ikke det. Det er så mye til. Det er svært få spillere som leverer så mange mål på så kort tid. Og det er bare å se på, altså ikke bare i Rosenborg, men se på andre spisser opp igjennom i Eliteserien. Det er svært få.
Så nei, jeg har ikke noe annet å si enn at det er skuffende. Og ja, litt tilbake til det på tabellen da. Jeg tror vi kommer til å slite med å være i title race neste sesong, for helt ærlig. Akkurat nå, så akkurat som det ser ut nå, så tror jeg vi kommer til å slite. Jeg så etter forrige sesong så mange som bare sa, ja, vi kommer til å vinne alt neste sesong. Rosenborg kommer til å vinne ligaen, og yes, vi kjører på alt sånt der. Men jeg sier alltid, vent, ikke jinx det her nå, vent. Fordi at vi er nødt til å vente til 10. april, basically. Fordi at det er da vi 110% vet hvordan laget våre ser ut i den første serien mot Viking. Da kan du begynne å kanskje, i den siste uka før seriestart, da kan du begynne å legge inn dine tabelltips. For da vet du hvordan laget våre ser ut da. Nå har vi allerede mistet å tenke seg. Flere kan plutselig være på vei. Plutselig forsvinner Holse også, ikke sant? For nå er jo plutselig Holse den eneste dansken igjen. I den danske trioen som var så god forrige sesong. Victor Jensen, Carl Holse, Kasper Tengstedt. Nå er plutselig Holse alene igjen. Så plutselig sier han at, nei, vet du hva, nå færer jeg også. Kompisene mine har kommet seg ut, og nå tror jeg på tide at jeg også kommer meg ut. Så det er sånn, plutselig kan flere færre. Så jeg, det er det jeg alltid har sagt. Ikke komme noe tips for neste sesong allerede i november, desember, liksom, året før. Altså, det går ikke, for du vet ikke hvordan lag vi står med. Og jeg tror, hvis du ser på for eksempel det Bodø Glimt har gjort, hjelpes med Bjørkan inn, med Labdelawi, nå har han fått inn Bjørtuft også, det forsvaret er jo, altså det er jo, ja, det er skyhøyt nivå i hvert fall, det er jeg ikke redd for å si. Så, det, jeg tror, jeg tror det kan bli vanskelig å holde følge med dem. Jeg tror det. Molde, vi vet jo ikke helt hva de kommer til å gjøre nå, men Lillestrøm, de har jo hentet inn denne Ruben Gabrielsen nå, så de andre lagene forsterker, har vi forsterket så langt? Vi har fått inn litt erfaring, det er utrolig bra. Men har vi direkte forsterket laget? Nå har vi mistet Tengstedt, så er vi forsterket eller er vi svekket? Jeg vil si at vi er svekket. Når Tengstedt forsvinner ut, så er vi svekket. Så enkelt er det bare. De andre lagene, eller de andre spillerne, er ikke sånn. Vi vet ikke hvor god Bjørlo kommer til å være. Vi vet ikke om Thorvaldsson er noe god. Ikke sant? Vi vet at Ruben Gabrielsen har et høyt nivå som kommer inn til Lillestrøm. Det har vi sett i Eliteserien før. Så klart det er mange år siden. Litt usikker på hvor han er nå, men ja, uansett. Vi vet at det er Bodø Glimt hent med Bjørkan eller Abdelawi, liksom. Og Bjørtuft inn, som har vært så god i Odd i mange år. Jeg vet ikke om jeg har nevnt det på kanalen her, men jeg har ofte pratet om Bjørtuft. Og sagt at dette er en god spiller, og han bør vi hente. Så de andre lagene forsterker. Og jeg føler at vi er svekket så langt. Men så klart, vi har fått inn, erfaring, som sagt, men nei, jeg vet ikke. Kanskje jeg er overnegativ nå. Kanskje det er bare at jeg er veldig skuffet over at Tengstedt har ført. Men ja, det er synd. For jeg husker, det var vel før forrige sesong også, så gledet jeg meg veldig til å se. Emil Seid, yes, han var så god i slutten av 2021-sesongen. Og jeg gledet meg til å se han. Jeg tror jeg pratet om den trioen, var det vel, med Holm og Vecchia og Seid. Holm for halvveis i sesongen, Seid for før sesongen hadde begynt, ikke sant? Så det er en ting jeg ikke liker med Eliteserien og norsk fotball, det er at vi er såpass små at når større klubber kommer og har lyst på spillere våre, så har vi ikke en dritt vi så har sagt. Og det er synd. Det er utrolig synd. For da møste vi sånne spillere som Emil Seid forrige sesong, da møste vi sånne spillere som Tengstedt denne sesongen. Kanskje vi ikke får tilbake Victor Jensen heller. Og nå kan plutselig, det her kan faktisk ha ganske mye å si om Victor Jensen kommer også. Ja, Victor Jensen, skulle du komme tilbake til Rosenborg nå da? Ja, jeg så at han Tengstedt for, jeg er ikke så interessert lenger. Selvfølgelig kan det være med å lokke han. Så han plutselig ser at, ja, Holse er det fortsatt, Tengstedt er her. Selvfølgelig kommer jeg også tilbake, for å få tilbake trioen. Men, ja, nei, det er skuffende. Erstatter da. Hva gjør vi nå? Nå må vi jo erstatte Kasper Tengstedt. Har null peiling, for helt ærlig. Jeg ser at August Mikkelsen er et navn som har blitt nevnt av mange, spesielt på Twitter. Ja, August Mikkelsen er en fantastisk spiller. Altså, når vi spiller mot Tromsø i fjor, han er grunn for at vi tappte den kampen. Fantastisk spiller, men han er ikke helt en sånn spiss som Tengstedt var, altså en sånn number 9, han er ikke det, han er mer sånn number 10, altså litt sånn
hva skal man si, CFSA, spørs om du likte på engelsk eller norsk, altså central forward, eller SA, hva er det? SA, jeg begynner å tenke på noe, hva står egentlig SA for på norsk? CF står for central forward, sentral angriper eller noe sånt må det jo være. Han er litt mer sånn type, en litt sånn, en litt bak spissen. Eller så spiller vi rett og slett ikke med spiss, vi spiller med vinga, og så har vi han litt lenger bak, ikke sant? Så jeg ser ikke for meg han som en direkte erstatter for Tengstedt, vi må nok ha en ny spiss. Så hvem det blir, spennende. Berisha, så jeg noen hadde nevnt. Berisha så visst nok være på vei til Molde, hørte rykta om, fra Hammarby. Kan jo være interessant i Rosenborg, men han begynner jo å dra litt på årene liksom, i fotballår. Så ja, jeg vet ikke. Som sagt, har null peiling. Null peiling på erstatter. Det, og jeg tror grunnen for at man setter litt med følelsen er at jeg tror ikke det går annet å erstatte Tengstedt etter den halvsesongen hadde i fjor. Og jeg må også si at jeg skrev på Twitter i går faktisk at Tengstedt har hatt en halv god sesong i Norge. Det kan hende at han har floppet neste sesong i Rosenborg. Det vet vi ikke om han hadde blitt. Så det å fære til Benfica, det er et stort steg. Det kan fort bli veldig djupt under ham, for å si det sånn. Det kan bli vanskelig å få fotfeste. Og det kan godt hende han synker til bånd og bare blir liggende der, og ikke får til noen ting, rett og slett. Men selvfølgelig, vi håper at han gjør det bra, fordi at vi har den videre salgsklausulen. Vi vil jo gjerne at de skal selge han for enda mer, sånn at vi får enda mer penger. Men fortsatt, jeg skulle selvfølgelig ønske han heller ble værende i Rosenborg, fordi at jeg tenker at hvor mange spillere har ikke ført for tidlig til utlandet og blitt spist opp? Ta for eksempel Bodø-Glimt. Altså, der er jo knapt, det er jo ingen som har fått det til der. Kanskje den eneste er Sinkernagel. Nei, jeg har egentlig ikke så mye mer å si om det med Tengstedt, annet enn at det er utrolig skuffende, så ønsker han vært der denne sesongen også. Han kan fort bli spist opp i Benfica. Det er ikke sikkert den videre salgsklausulen, selv om den er 50%, det er ikke sikkert det blir så mye uansett hvis de plutselig selger han for veldig lite. Men Benfica, de er vel fortsatt i, jeg må dobbeltsjekke det, men de er vel fortsatt i Champions League, hvis jeg ikke tar helt feil. Så Champions League, sluttspill. Ja da, de spiller mot Klubb Brugge også, så Benfica, de kan fort finne seg i en kvartfinale i Champions League med Tengstedt, så det er jo artig da, det er utrolig artig. Og hvis han, se for det, hvis han plutselig leverer scoring i Champions League, den prisen, opp til himmels. Spennende. Det blir artig å følge med på Tengstedt uansett, og vi ønsker han selvfølgelig lykke til i Benfica. Nå har vi brukt snart 20 minutter på å prate om Tengstedt. Jeg har egentlig mer jeg skulle ha pratet om. Jeg hadde litt om Sæter, men jeg tror vi droppte det nå med tanke på at videoen har blitt så lang. Men vi kan vel avslutte med at Marius Broholm har signert en ny kontrakt som var ut 2025. Så da har både Broholm og Nypa en ny kontrakt. Det er utrolig viktig. Her har du også spillere som kan bli veldig dyr til slutt da. Så det er utrolig viktig å få dem på ny kontrakt. Og nå har begge ny kontrakt, så det er utrolig bra. Men selvfølgelig, denne videoen her ble dedikert til Kasper Tengstedt. Det er en stor nyhet. Det har enda ikke blitt, det er ikke confirmed enda. Han har ikke holdt oppe Benfica-trøyene. Det kommer nok mest sannsynlig i dag, tipper jeg. Eller kanskje i morgen. I løpet av uka her, tror jeg nok, det er confirmed. For det er jo så godt som confirmed allerede. Så skriv hva du tenker om denne overgangen her. Jeg har brukt en hel episode nå på å prate om Kasper Tengstedt. Men det følte var på sin plass. Det var rett. En så god spiller fortjener en hel episode, for å si det sånn. Det jeg sitter igjen med er at jeg egentlig bare er skuffet. Altså, du kommer til meg og sier, ja, men vi tjener 100 millioner. Jeg vet at han mest sannsynlig kanskje hadde banket inn over 20 mål for oss denne sesongen, og vi kunne ha vært med i title race.
Så och det för mig så betyder det mycket mer än över 100 miljoner kronor för att säga så. Så men skuffande är det. Skriv vad du tänker runt det att Tengseth har dratt ifrån Rosenborg eller mest sannolikt färg från Rosenborg. Han har i alla fall förlatt träningsleden i Gran Canaria. Det kan jag väl nämna. Vi har ju självklart eller via jag är med på turen. Rosenborg har självklart rest till Gran Canaria och har så träningsled där de nästa 2 veckorna är det väl. Och tänkte att for ju tidigt från den för att säga sån och är nu i Lisboa för att fullföra sin kontrakt med Benfica. Så yes, skuffandes rätt och slett. Men har du likt videon, ge en like, abonnera på RBK Fan TV, det sätter du otroligt stor pris på. Och så snackas vi i nästa video och då är nog mest sannolikt tänkte att övergången confirmed.